spennende er det å se videre. Nå skal vi nemlig til Nordstrand. Og dette nummeret her, det spiller på gjenkjennelse. Samtidig som vi blir gjort oppmerksom på en litt sånn ekkel sannhet. Altså, uansett hvor mye man ligger ned i noe, arbeid, kanskje med seg selv, eller med klær eller et eller annet, så er det ikke sikkert at alt funker så bra likevel. Og, vet ikke, det ligger kanskje en grunnmoral som sier at jo mer du prøver, jo mer i dass går det. Duken vil gå stort sett med til det å vente på at mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag skal bli ferdig, så det endelig er lørdag, da er byen klar for meg. Og forrige lørdag var jeg klar, og byen gleda seg. Jeg hadde på meg nye sko, hadde på meg nye klær. Jeg hadde klippet hår, klippet negler på, fingrer opp og tær, vasket meg på kroppen, vasket alt som vaskes kan, og tenkte dette går så bra. Jeg forberedt meg så godt det kan gå an, bare en liten hake. Med denne ble det to, jeg hadde brukt alle pengene på moteklær og sko. Alt jeg hadde med meg var en siste sigarett, og min sjarm og pågangsmot og tro på at jeg får meg rett og slett. Vanlig uten særlig held. Akkurat sånn som forrige lørdag. Ikke på trikken, men det var streik fra 9 til 1. Å snitte i en annens taxi er ikke like lett. Men jeg prøvde allikevel, det er jo ingen kontrollør. Men jeg ble oppdaget i baksetet av passasjer. Og sjåfør, jeg tør ikke å haike. Men kom i verste fall, så haiker jeg med en som er både stor og sterk og gal. Ikke haik som mormor til min mor og mor til meg. Så jeg måtte gå til byen, det var bare å legge i vei. En jente, så traff jeg enda en. Det var lett å velge, en var stygg og en var veldig pen. Jeg ba den stygge stikke, hun snakket og jeg sa stikk. Men den pene bare bomma røyken min, sa. Og gikk, så traff jeg to veninner, og de sa det som det var. At begge to var lesbiske, ja faktisk var de kjærestepar. Jeg jubla og fortalte at det passet ypperlig med min hemmelig fantasi, men det var de ikke enige i. Jeg gikk og danset som en vill. Som bare jeg får chill. Ja, se på meg nå. Alle damene ville ha meg. Og jeg ville ha alle damene jeg. Og det var særlig en som virket så lojal. Og for et skjønnhetsideal. Jeg skulle by henne opp til dans, men så ble lyset slått på. Alle må gå! Jeg gikk med en serie som var sexy og vulgær. Hun tok med meg i et smug, og jeg begynte å ta av meg klær. Men hvorfor tok hun ikke av seg klærne sine? Jo, for hun var en mann, og han skal vinne moteklær og sko. Så traff jeg lesbene, de hadde ombestemt seg. Men de så meg uten moteklær og ombestemte seg igjen. Det regnet, så jeg dreit i mor og prøvde å haike hjem. Men ingen ville ha meg, de trodde jeg var gal og slem. Endelig var jeg hjemme, og min kjæreste ropte. Hei. Ja, jeg har kjæreste, og hun sier det er greit at jeg går på byen av og til. Altså, endelig var jeg hjemme, og min kjæreste ropte. Hei. En venninne var på besøk, hun som bomma røyka meg. De foreslo menage, tror jeg, eller hva det het. Jeg skjønte ikke hva det var, og bare lo og sovna rett og slett. Åh. Sånn kan det gå. Det er ikke alltid man har for snø. Jo da. Jeg kjenner meg igjen for noen år siden kanskje, men jeg synes det er deilig det at hun sier at dess mer man prøver, dess mer i dass går det. Ja. Ja, det har vi sikkert alle opplevd. Og... Greta, den fremføringen der som det der var... Ja, den var rå. Ja, var den ikke der? Jo, Øystein Sunde. Ikke sant? Ja, det er... Pluss at du hører hele teksten. Ja. Det var veldig bra.